Da skal vi spille noe Fark. De som følger med det fantastiske duoen Tyrkeren og Tateren, nattskiftparet. Ja. Natt til fredag så dro jeg med Åsan i et spill som heter Mount Your Friends. Ja. Jeg kjente jo ikke Åsan, men jeg ble veldig kjent med den da. For du mountet da. Yes. Ja. Og nå skal jeg mounte dere igjen. Nå skal vi spille da. Du, spillet funker sånn at vi ser en gate. Jeg er solgt allerede. Ja. I et dragshow så er jo det mer enn bare en dragartist på. Så jeg vet ikke hvem blir det meg? Det er bare meg og deg som er igjen her. Blir vi jo dragget opp da, kanskje? Jeg vil helst ikke bli dragget opp. Vil ikke det? Jeg vil bli dragget med det her. Men du, er du imot... Nei, absolutt ikke. Det er bare at jeg har så sensitiv hud. Ja. Bruker masse kremer. Jeg gjør faktisk det. Ja, det er jo. Har vi lyd på greiene? Vi har ikke så mye å se, altså. Det er noen klaskelyder. Vi går glipp av hvis det ikke er lyd. Kanskje går glipp av klaskelyder. Ja. Men, du, Fark? Ja, hei. Jeg må bare ta en pønn, ja. By all means. Ja. Jeg håper du sampler den fisen til Hasse. Det må skje. Mm. Det blir jo nesten på en måte, hvis du spiller den midi, blir litt sånn farfisa-aktig. Oi. Du spikker right to my fart. To my. Vi skal gifte oss egentlig, Vidar. Takk skulle dere det? Takk, utrolig artig vi har vært på bryllupet. Vi, altså alle hadde jo hatet oss. Ja, Stian, var det sånn at Hasse er ut og jobbes med? Du? For at hvis vi mangler en fjernemang, så kan jo, vi burde være fire stykker. Og vi burde være fire stykker? Ja. Ok, greit. Skal ut og sjekke litt stå her, jeg også. Jeg anbefaler Krille eller Snik. Krille, førstnevnte, ja. Han så at det er en ekstremt pen mann. Ja, jeg så han i sted. Jeg kan hente han her. Ja, faen, Krille er så pen. Altså, ikke som person, men som... Han er nydelig. En gang til. Det er om å gjøre å... Bestige geita i første omgang, ja. Og så bestige forgjengeren sin. Så er det et lagspill? Nei. Alle mot alle, ja. A, B, X, U-knappen her, de er knyttet med bounder til hver ekstremitet. Ikke tiss, den går av seg selv. Den går av seg selv. Ja, det er penis physics på spillet. Ja. Twitch har ikke bandet spillet. Bra. Jeg er dobbeltsjekket. Bra. Så det er trygt. Vet du hva? Learning by doing. Dere vil jo skjønne ganske fort. Ja. Men det er dexteriøst. Dexteriøst. Yes. Gjett hvem jeg har vi! Vi har fått Krille inn til å spille. Spille Krille. Krille, spille, spille Krille. Altså, det var jo greit. Ja. Hjertelig velkommen til Mount Your Friends. Men vi har jo en ny person inne i rommet her nå. Han heter Krille, men hva heter du egentlig? Jeg heter Christian. Jeg later som jeg ikke hørte ekte navnet mitt, for jeg foretrekker... Hemmelighet. Er det altså Krille som er et veldig aktivt og kjært medlem av Nederlandslaget, og blir selvfølgelig lugget rett inn i sentrifugen her for å være med oss på Mount Your Friends. Mount Your Friends. Er du med på leken som å smake steken? Det er bare en av gangen, ikke det? En av gangen, ja. Så det blir god gammeldags multiplayer, alle sammen samlet rundt den lille monitoren. Oi, det er meg! Å, det er deg! For en slong! Men jeg klarer ikke å se på noe annet enn den... Sånn. Så det jeg gjør nå, backer meg så høyt opp som man får til. Du hører også at karakteren min lager verselyda. Så trykker jeg på start. Og da blir det sin tur. Og da må jeg komme opp på deg igjen. Jekavish. Du visste at det var en vanskelig posisjon for meg å angripe. Og du er der! Hvem er det som har programmert det femte lem? Vi kan slå av penis physics, men da må nei, vi tro at det går bra. Nei, det skal vi ikke. Det tror jeg. På god vei. Er jeg lagt inn her også? Jeg vet ikke. Hasse, my boy! Åh, ja da! Ja, på start. Åh, der! Er vi folk? Åh! Ja! Hei, det er meg! Track race. Oi, opp! Jeg legger seg en liten lotus-positur. Det er Hubert Sharman vi ser her. Sharman-sjekk. Oi, opp, oh, opp, oh, oh. I. Sånn som Bruce Lee trente, det var jo slags The Flag. Ja, stemmer. Sånn han trente magemuskler. Zac Efron kan samme triks, så jeg på Instagram. Du er kjempeflink, kjempebra. Der, X, og så rundt. Ja. Klask den X-en i ansiktet på blipp. Kjempebra! Og du blir høyt. Åh, vi er høyt! Bra! Du er kjempegod! Du kan jo bestige tårn av mannfolk, det er kjempebra jobba. Jeg likte at jeg hadde blitt litt tan også. Ja, ja. Du var jo den som hadde vært mest ute i sol. Altså, du er jo for god. Jeg har aldri spilt det, jeg har gjort det i virkeligheten, derfor jeg tar med meg erfaringer fra... Kanskje jeg skal gjøre sånn? Oi! Det var dårlig gjort. Det er veldig gøy. Fant du deg selv? Åja da. Se på stolte ansiktsuttrykk, guys. Ikke snakke meg. Literal snurrebassen. Hasse, my boy. Vanskeligere og vanskeligere. Ja. Det blir det. Vi skulle tro det. Mountain of dick. Hva sa du? The mountain of dick. Must persevere. The mountain of... Opp! Ja, dick mountain. Der ja. Sånn ja. Der ja. Brave the mountain. The volcano of... Du kan se, jeg kan se. Møkk baklengs. Hasse er spålen, men klarer han på 17 sekunder å bestille. Får vi se noe sinnssykt nå da? Oi! Dexterity. Jeg ser at han har bøttet all erfaringen sinne på dexterity. Åtte! Oi, oi, oi! Sev! Nei! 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 Nei
Saved by the GUI. Åh, du var jo der. Så skulle han begynne å dele innlegget på Xbox. Jeg må bare poste et klipp. Weston McNutty ser vi her. Det ser ut som meg etter jeg var på, i Split i Kroatia. Og var på, med på sånn narspillbåt. Ja, våkna opp veldig solbrun. Ja, våknet opp med større tiss. Ja. Oi! Oh! Nei, Ida has fallen. Briefer deg med en liten sidelengs salto før vi går videre. You can do it! 4 sekunder på det. Ok, Ida er på chat-ansvar. Ja. Sitter her litt grann da, siden det er litt finalestemning. Ja. Got the core strength, I got the remedy. Hey, altså. Spåner du på andre skia? Skal jeg være litt douchebag i dag, kanskje? Alright! For en pose? Hui! Sato! Åja da! Det er interessant. Litt dab der. Det er helt rått. Tenk på det. Det er veldig bra den musikken som er til det spillet her. Exakt, for det er så vakkert. Ja. Det er noe meningsfylt med det. Det vi ser. Ja. Det her er jo musikkvideoen. Ta opp bare Mountain Friends. Oi, se her. Mountain Friend. Tony Guilfoyle. Det donasjonsmålet har vi egentlig ikke nådd enda, så jeg håper dere er med og hiver inn litt kronasjer i potten. Litt utdrag fra Kamasutra, altså. Så. Er jeg litt lav? Ikke i mine ører, da. 1,65 er jeg, cirka. Den der er like morsom hver gang. Det her blir interessant. Lionel Lizola. Klatre over likene til spillerne som var før oss. Ja, for de er døde, de som har nådd... Når du trykker start, så dør de, sant? Så bare like som en. Åja, eller tenker du på Ida og Hasse nå? Ja. Åja, ok. Tenkte jeg overes like. Oi! Jeg lå meg selv i armkroken. Det var koselig. Av og til er det det man må gjøre. Av og til må man ligge seg selv i armkroken. Åh, har det bare gått an. Det var jo så godt. Tusen takk til Matpakken som var på konsert i Stavanger. Det var veldig gøy å spille. Ja, forsiktig. Forsiktig med det grepet. Slipp! Sånn, ja. Oh, ja da. Nå er for med tid her. Salut! Kan vi få det resultatet på en t-skjorte, tenker jeg? Åja, ja, det skulle gått an å export as PNG. Ja, export as Facebook-event. Du er ikke alene. Det er en steier i dag, sant? Ja, det er en steier. Det ser jeg. Ah! Oi, wow! For et triks! Kan det hende at blipperen går tom for tid? Jeg vet ikke hva som jeg holder igjen. Ja. Det er rumpa til Ida, ja. Åja, hvordan buksa tenkte du på? Eller hvordan knapp du... Hvordan buksa? Bokstav! Hvordan buksa du helgen? Hva buksa du holder i? Ida? Ja? Kan du... Hva riktig kortet? Ja, takk. Jeg skulle til å si. Ja. Stian, når du ringer meg og snakker trøndersk, så kan jeg banne på at det er min onkel som snakker. Det er sånn helt seriøst, du høres helt lik ut onkel Tore. Og det er så likt. Åh, 20 sekunder igjen! Men Fark, hei. Det er jo du som lager mye av jinglene våre, om ikke alle. Ja, stemmer. Hvilken jingle er din favorittjingle? Vet du hva, jeg synes Bit for Bit er det en låt som jeg har lyst til å gjøre ferdig. Ja. For at den har... Jeg er veldig sånn chiptune-fan, sant? Åh, fokus! Og den er liksom den mest chiptunete jeg har fått lov til å lage. Så jeg vil si at det er Bit for Bit. Nå snakker jeg bare mens jeg bestiger menn her, altså. Nå blir det dårlig tid. Åh, bra. Ja. Jeg ble litt distrahert her, men Fark. Ja, hei. Bit for Bit. Hvordan er den jingeren igjen? Og så sier Stian... Det er faktisk et lite sitat fra Batman The Game, 8-bit-gamet. Donkey Kong, til Super Castlevania, til F-Zero, til Kirby, Tetris. Vet du hvilken min favoritt nærmestlager jingle er? Hvis det ikke er Hideo Kojima, så vet jeg. Eller? Det er så Hideo Kojima! Er det? Ja. Jeg teker over min buddy. Ja. Skal jeg si det på japansk? Ja! Oh, boy! Okay. Kojima Hideo Samawa! Satoshi no karada o hikitorimashita. Er det Hideo Kojima tatt over min body? Ja. Oh boy! Det var veldig langt da. Ja. På hver vestlig stavelse så er det 28 japanske stavelser. Anata no nama wa nandeska? Det er spennende, det er faktisk ganske... Nå er jeg litt sånn småstresset, jeg tenker. Oi! Går det greit med mikrofonen, skal jeg holde den, eller? Så du får slippe å... Eller, hvorfor gjorde jeg det? Jeg skulle lette den holde den. Oi, nå folkens, nå kan jeg henge. Oi, vi har en seier! Yeah! Bra jobba. Veldig god spenn. Veldig, veldig, veldig bra. Gøy jobba. Se på fjellet her. Se der, det er mye flott. Tenk om vi har klart å lage dette på ekte da, folkens. Det er vakkert. Jeg synes vi skal prøve på det i løpet av natta. Er det en av donormålene?